«Bold and ambitious», det beskjeden fra statsminister Boris Johnson, når han nå skal bruke 450 millioner pund på grønne initiativer for å få ned utslippene i Storbritannia. Men stopper brexit norske selskaper fra å ta del i satsingen? Med meg har jeg Tore Myhre, sjef i internasjonal avdeling i NHO, og Hilde Hukkelberg, du leder for Innovasjon Norges kontor i London. Og først til deg, Tore. Hvor viktig er Storbritannia for norsk næringsliv? Storbritannia er et av våre viktigste markeder og største samarbeidsland. Det er veldig viktig for oss å ha gode relasjoner til Storbritannia og utvide det markedet. Nå som da Storbritannia ikke lenger er en del av EUs indre marked, hvordan påvirker det helt konkret norske selskaper? Nå er det nok vanskelig å se konsekvensene enda, fordi vi har jo vært i en pandemisituasjon som overskygger det. Men jeg tror nok etter hvert så vil vi se en del praktiske utfordringer. Det blir ikke like lett å reise når du skal jobbe. Det kan bli ekstra papirarbeid, det kan bli en grenseprosedyr og tollpapirer. Så det er ikke like forutsigbart og enkelt som før, men det betyr jo ikke at vi ikke skal handle med Storbritannia, fordi dette fikser bedriftene. Ja, Hilde, hvordan ser du dette fra London? Man skal ikke undervurdere det som skjer på brittisk side heller nå, hvor de helt klart ser at mangel på kvalifisert arbeidskraft kan bli økende problem. Og det her handler om å få den flyten av varer og tjenester til å fungere så optimalt som mulig. Så jeg tror brexit-konsekvenser kommer til å bli et større tema i tiden fremover. Da. Og det er jo vel fortsatt en ganske ny og ganske uoversiktlig situasjon. Det er det, helt klart. Man har gjort prioriteringer, og man snakker nå også mye i Storbritannia om Global Britain. Så det er den store satsingen hvor de ser på nye kontinenter og hvordan de skal samhandle. Og der tenker jeg at for norske selskaper så er Storbritannia også en viktig internasjonal hub, hvor man kan hekte seg på store globale satsninger, og det er veldig spennende, og det prøver vi å ta tak i ut fra London da, spesifikt. Så for oss så handler det om å være den fasilitatoren da, og koble de menneskene som må finne hverandre oppi det hele da. Global domination, det er målet til det norske teknologiselskapet Atensi, som har valgt seg London som sitt springbrett ut i verden. Hei Christer, tusen hjertelig takk for å invitere oss hit til kontorene deres i London i dag. Hvem er dere? Hva gjør Atensi her i UK? Vi driver med mestring for å drive bedriftens resultater. Vi bruker spillbaserte simuleringer til å skape forståelse og mestringsfølelse i de viktigste arbeidsoppgavene i en bedrift. Noe vi ser er enda viktigere når vi nå ser fremover, og vi ser på en måte bølgen av endring som er i ferd med å slå inn over markedet, hvor mange bedrifter nå endrer måten å jobbe på, og hvor de ser oss som en viktig del av løsningen. Men hvorfor London og hvorfor UK? Global domination er liksom det som er i hodene hos oss. Og da så vi at vi trengte troverdighet utenfor bare å ha vært i Oslo og jobbe med norske brands. Da begynte vi i hospitality-sektoren, fordi vi så at i UK så er på en måte hospitality og food to go det er mye, mye større enn det er i Norge. Vi stilte oss da på en scene på en av de store konferansene for den industrien. Og så utpersonerte vi at nå er vi kommet, vær så god kjære UK, nå er vi kommet for å være del av dette landskapet. En av de største personlighetene som var der og var main speaker, han kom bort til meg etterpå og sa vi må prate. Og så ble det på en måte at vi fikk etablert oss i UK, vi fikk inn noen viktige brands fra start. Og så har vi gjennom det begynt å øke teamet og bli større og større. Og nå er vi snart 35 og skal bli 50 før sommeren over. Og har på en måte tatt det steg for steg. Ja, Hilde, er dette et eksempel på bold and ambitious som Boris vil ha mer av? Definitivt. Atensi, de har vi fulgt helt siden de startet. Og langs den veien som vi har kjent dem, så har de startet i det små, men de har
ikke stoppet med tanke på å bygge. Og det å sette seg ganske ambisiøse mål, det veldig viktig. Det å tørre å ta inn kapital, som de har gjort, for å vokse videre, er også veldig viktig. Og det å hele tiden kunne aktualisere den innsatsen som det teamet gjør, det veldig hyggelig jobb for Innovasjon Norge å bistå med. Så det prøver vi så godt vi kan. Mm. Samarbeidet med Innovasjon Norge kommer i mange former. For Attensi så handler det om både råd og veiledning, men også om nettverksbygging og partneravtaler. Mange lurer på, når de kommer hit, de vil møte tøff konkurranse. Har det vært sånn for dere? Vi ble advart om konkurranse før vi etablerte oss her, og vi ble fortalt at markedet var veldig modent, og at det egentlig ikke var plass for noen som oss. Vi ser nå at det var helt feil. Jeg tror man må tørre å tro på det unike man har i løsningen, og tørre å ta steget ut. Og så har vi hatt en mentalitet som går på at vi skal teste ut, vi skal prøve, vi skal justere ting til. Og vi har også endret produktet delvis når vi har kommet hit, sånn at det passer enda bedre for UK-markedet. Jeg tror det viktigste tipset jeg har, det tørr. Bare gjør det, men dediker tid til å gjøre det. Det veldig vanskelig å gå inn i et nytt marked med en fot hvor man og en fot hvor man skal. Det andre tipset jeg ville sagt vær villig til å investere i å skape troverdighet, og gjennom det så mener jeg at ja, det vanskelig i UK å komme seg inn til beslutningstakere. Men det også en industri her borte som kan hjelpe deg med det. Du kan kjøpe speakerplass på noen av de største konferansene som her borte. Og det gir deg på en måte allerede en scene til å nå viktige beslutningstakere på en helt annen måte enn det man får til i Norge. Så nå skal vi både til USA, vi skal nok også mer inn mot kontinentaleuropa, men med den ballasten som vi har skapt oss i London, så egentlig the sky is the limit. Gå all in er egentlig det viktigste. Når det gjelder det norske støtteapparatet, hvordan har dere kunnet utnytte den kapasiteten som de har? Ja, vi har elsket å jobbe med Innovasjon Norge, og det har lange røtter. Så Innovasjon Norge har hjulpet oss og fått i gang mange prosjekter allerede i Norge. Men også i UK så ble vi en del av økosystemet her. Og der man på en måte kan komme inn og egentlig føle seg som en del av en familie fra dag 1, har vært en kjempestyrke. Jeg tror en ting nordmenn veldig ofte gjør, de stikker litt hodet ned i sanden, og så ser de ikke egentlig hva som skjer rundt seg. Og Innovasjon Norge har vært flinke til å hjelpe oss å få blikket opp og rundt, sånn at vi ser hva som skjer rundt oss også. Hvordan jobber dere med selskaper som vil etablere seg i Storbritannia? Det første vi gjør det å prøve å finne ut hvem det som har lyst. Da. Og det går jo på viljeevne til å satse. Når vi har funnet ut det, så prøver vi å hjelpe dem til å skjønne markedsmulighetene. Timing er essensielt. Vekstplaner er viktig å ha. Der kan det være at Innovasjon Norge også bidrar med kapital, og det kan også være at vi hjelper selskaper til å komme i kontakt med investorer for oppkapitalisering. Så er vi over i en ny fase hvor det går på det å kunne operasjonalisere planer. Og da er vi også med. Vi går aktivt inn med selskapene. Det kan gjerne være at vi jobber sammen med selskaper både i 3, 5 og 10 år for å nå de ambisiøse målene som man har satt seg globalt. Da. Men det er også viktig å kapitalisere underveis da, på det man oppnår. Det er sånn alle får tillit til at du blir den neste store ut av Norge, og det er jo nettopp der har vi samme målet som selskapene selv. Vi ønsker å lykkes stort. Selskapet vi nå skal prate med startet eventyret i Storbritannia og nådde nye høyder da de inngikk avtale med den amerikanske marinen for noen år siden. Hva det dere driver med egentlig? In light structures we have developed a system that measures the stress on metal surfaces. This has a big application in vessels and also it has in bridges or fish farms or any place that a metal is being bent, and we can measure with extremely good high accuracy how much this is bent, therefore how much fatigue it has. Hvorfor Storbritannia viktig for dere? Great Britain is a big market. It has a very big navy fleet, a big coast guard. It has several bridges that are
metallic and truss-based bridges. And also it has several big oil and gas companies which are located in London. So England is a very big market for us. Hvordan har dere valgt å ekspandere inn i Storbritannia? Innovation Norway has helped us very much all these years. And as a result of this help, we have managed to develop something very new for us, a remote installation. This was breakthrough for us because right now we're doing it in Australia. We don't even need to go there. Other people are doing the installation for us and we log in from here remotely and do the whole commissioning process. And this is extremely big for us because we can do that anywhere in the world. And this is a result of the help from Innovation Norway. Helt til slutt, hvor mye haster det nå for norske bedrifter? Jeg tenker det haster veldig. Litt av grunnen at det finnes både et behov for et grønt og et digitalt skifte, som det har vært kommentert på tidligere, men det finnes også mye uallokert kapital, som jeg tenker viktig for norske selskaper som ønsker å vokse globalt. Og da skal man finne den kapitalen, så London blant annet et sted å foretrekke. Ja, så ser vi jo nå at det er nå det investeres. Da er det viktig at norske bedrifter, norske investorer, kjenner sin besøkelsestid, at vi må være til stede i de markedene og i de nettverkene som er nødvendige for at vi skal nå opp i den konkurransen. Og midt i post-Brexit så er anledningen enda tydeligere enn noensinne. Vi legger ikke skjul på Innovasjon Norge, norske myndigheter. Vi er klare, og vi vil massivt på vegne av norske selskaper. Og vi ønsker selvfølgelig at de skal være i front, ikke oss. Men vi skal gjøre alt som står i vår makt til å sørge for at vi lykkes sammen. Takk skal dere ha.